Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Buore bievi. Buore bievi. Melatti. Melatti. Italien. Mascarpone. Det en italiensk ost, Vegard. Ikke samisk. Velkommen til O-fag, programmet for deg som har lyst å høre på. Og I dag har vi en morosending på lur. Up the sleeve. Det har vi alltid. Det har vi alltid, det sant. Men vi skal ringe legen I dag. Vi skal ringe legen, vi får selvfølgelig besøk av paranormalish abduksjoners. Julian Berntzen kommer. Og I denne ledning så det jo fint hvis folk allerede nå begynner å sende inn paranormale spørsmål til O-fag 1987. Selvfølgelig. Eventuelt O-fag kjører for NRK. Så han får summet seg litt, gutten. Ja da. Veldig kjekt. Du, har du kjent noe på Tristan I det siste? Nei, veldig lite. Vært litt trist den. Det har vært veldig lite. Det står liksom som headline om denne stormen som var I forrige helg. Ja. Det skjer ikke mye. Jeg fikk sånn jeg abonnerer på sånn her weekly newsletter fra Tristan de Cunha. Det kan alle gjøre. Det anbefaler jeg veldig. Ja. Der kom det sånn week report, the headlines from this week. Det var det to saker. Totalt. Spennende. Nei, det veldig gøy. Veldig gøy. Så det dette her med, jeg prøver på en måte å gjøre denne her åpningen litt sånn spennende da. Ja. Samle litt sånn fakta om dagen og sånn. Få mye tilbakemelding på det. Folk stopper meg på gaten. Du, helsikker I åpningen dine. Sitter som en kule. Greit. Ja. Tusen hjertelig. Nei, men I dag så prøver jeg å finne så mye som jeg klarte da, men det var liksom litt dødt. Er det en død dag? Det børste jeg inn til Thorvald Stoltenberg. Gratulerer med dagen, den din. Sånn, that's it. Oh, Kim Il-sung døde den 8. juli. En annens brød, en annens død. Men så for å prøve å finne noe litt spennende da, så gikk jeg inn på Island side, og der fant jeg på en måte det mest spennende jeg kunne finne I dag. Ja. Nemlig I 1497. Ja. 1497. Ja. Vasco da Gama helt opp I første leidanger sin til innlands umvertis Afrika. Hva betyr det? Jeg vet ikke. Det høres ut som han har lagt en lang gang inn til Afrika. Ja, jeg tror det. Han det? Kan godt hende. Fra Island eller fra en båt utenfor Afrika? Nei, 1497. Det det. Spennende dag. Spennende ja, det muligheter. Jeg har en liten fun fact da, som jeg kan by på. Ja, kanskje den redder det. Jeg tror kanskje den redder det. Ja. Fordi at, skal jeg si deg en ting bare? Ja. At hvert år så økes døgnets lengde med en 500-dels sekund. Nei! Jo. Er det sant? Jo, fakta. Så hvert år så blir døgnet en 500-dels sekund lenger. Det vil si at I løpet av 500 år så har vi fått et døgn som ett sekund lenger. Så man kan alltid med dette si, lang dag I dag. ja, men vet du hva? Hvor jeg vant med? Du, nå jeg regnet litt igjen. Ja. Sittet med kalkulatoren min, lekt med en klikk. Ja. Hvor lang tid tror du det tar før det blir ett minutt lenger døgn? 100.000 døgn. Nei. I år? 70 dager. 30.000 år. 30.000 år. Ja. Det var helt ute. Ah, nå skal du snakke om. Vet du hvor lang tid det tar før døgnet blir 25 år? Nei 25 timer. Det alt for vanskelig tall. 1,8 millioner år. Hey, gratulerer. NRK P3. Da det nye spørsmål til legen. Ja. Og det jo gøy, fordi at vi har en lege som ganske fleksibel, sånn åpningstidsmessig. Han åpen, ja. Det Spania du I nå? Ja, nå I Spania. 30 varme grader, sol og god mat og azurblått hav. Legene nå til dags, vet du. De har det for godt. Det har med kontrast til det. Vi liker kontrasten. Bein har jobbing I Norge, og så relaxer I Spania. Da kan jeg begynne med en som setter veldig pris på deg, som sier, hei, flott legespalte. Går det an å få kviser inn I munnen? Artig spørsmål. Det huden, altså huden generelt, det har jo porer, og de porene de åpner og lukker seg etter en sånn gjelder temperaturregulering. Det også talgkjertler I huden, og de kan avgå godt tette, og da kommer sånn hvit talg ut, og det blir kviser. I munnen har vi slimhinner, og de slimhinner der jo litt annen struktur, men en sjelden gang går det faktisk an å få kviser også I munnen. Og det her det med kviser, det også veldig hormonelt betinget, sant? Det med puberteten og sånn, så ofte da man kan få det. Har det gått an for eksempel å bytte sånn at man har hud inni munnen, og så slimhinner på utsiden? Nei, det tror jeg blir veldig vanskelig og sårbart. Så altså, kroppen jo laget veldig fornuftig, altså det med hvor forskjellige hud og slimer skal være, så det tror jeg vi skal la være. Ekkelt det I alle fall. ja, det kan være sikkert. Hvorfor? Ja. Kan det være farlig å kjøre bil mens man hikker?
Nei, altså hvis du har kontroll over bikjøring, eller smertart, hikking også litt artig fenomen, men det med, det, du må ha kontroll. Hvis det sånn at, at det ubehagelig, at du føler at du mister konsentrasjon, så bør du selvfølgelig stoppe. Men, men en hikk av og til, det har vel de fleste uten at det betyder. Hvis du satt i en rettsak, og, og du satt i vitneboksen, og noen sa, ja, den vedkommende her, hadde jo hikket i det han kjørte. Vil du da sagt at han da burde satt bilen igjen hjemme, hvis det var snakk om en drapsak, en lei drapsak? Jeg tror ikke hikken var årsaken til. Det måtte være en ganske voldsom hikk hvis det var årsaken til at det skjedde noe spesielt. Hva tror du var årsaken? Det blir spekulere. Bare spekulering. Ja, det blir Men hikke, hikke kan i visse tilfeller, i skjønne tilfeller, være symptom på alvorlige ting. Altså, da må man sjekke om legen. Hvis man hikker veldig mye, så kan det være sykdommer i, altså, i G-traks, altså, i, ned mot magesekken. Så det må ta alvorlig hvis man hikker veldig mye. Ok, hvis man hikker mye, ja. Gå til lege. Ja, ja. Apropos drap, hei, hvordan vil legen deres drept noen dersom han ikke hadde noen våpen for hånden? Har vi noen svake punkt som kan utnyttes? Hilsen Oskar. Vil du ha drept noen for det første? Ja, jeg tror jeg vil si det de går ut med. De, vi har jo en del svage punkter, og de, du vet, hodet, nakke, hals er jo veldig svage punkter på seg, egentlig. Ja. Gode punkter, som vi sier. Uten at det går det tallet på som man skal utføre det. Mm. Men en sånn myte er jo det at man kan slå nesen opp i hjernen. Altså slå nesebeinet opp igjen. Ja, det er ingen myte faktisk, for det er sånn at hvis du får et uppercut, og du treffer nesen, så vil det beinet som da, det kan selvfølgelig ryke, sånn at du slår nesebeinet igjen, og det er selvfølgelig livsfarlig. Ja. Ja, det er det. Nei, men da har vi fått det vi trenger. Tusen hjertelig takk for at du var med oss. Kjempegodelig. Ja, fantastisk. Må du ha en deilig ferie videre da. Ja, i like måte. Ha det. Okay, ha det godt. Hei. NRK P3 Paranormale abductions. Tankeleser. Spennende. Og han in the house. Ja, han in the house. Hvem som in the house? Julian Berntzen in the house. Mm. Tusen takk. Vi ser ikke, noe som var verdt å takke for. Vi ser bare at du var her. Ja. Tusen takk. Det alltid kjempegøy å være her. Før du begynner å si noen ting, paranormalt eller ei, så må vi bare si at det er en ekstra stor glede å ha deg her i dag. Nå når du har blitt litt mer important siden sist. Du har blitt headhunted av Oslo-avisene for å svare på paranormale spørsmål. Helt sant. Fortell. Nei, jeg har snakket med Aftenposten, og jeg har blitt et organ for paranormale ting i landet nå. Det tar jeg stor pris på. Det er veldig, veldig, veldig kjekt å kunne... Er du klar for det? Ja, jeg er nå, etter å ha vært i denne skolen her gjennom sommeren, så føler jeg meg noe rustet. De alltid skjuler. Mm. En ting er jo at Aftenposten ringer, men er du klar for å plutselig bli vekket av Sfath midt på natten en dag? Du mener vel Semjase? ja, det må jeg si. Hva er dette for noe? Jeg skjønner ingenting. Dette er folk fra Plejadene, 500 lyser fra Åsvegar. Dette burde du nok... Åja, Sfath, ja. Sfath. Ok, vi har ryddet plass til deg som vanlig. Ja. Kom med ditt paranormale foredrag. Vi skal lytte. Kom med sånn vittige innspill hvis vi har det, ellers holder vi godt kjeft. Ja. Vær så god. I dag så dreier det seg om spiritisme og mysteriet med teleplasma eller ektoplasm, så det heter på engelsk. Spiritisme er jo latinsk for ånd, og det hele handler vel egentlig om troen på spøkelser, skrømt, ghosts, etc. Love it. Man har gjerne prøvd det på hytten med en lille ting på glasset som skal gi oss et svar via et alfabet på en ring på en pappplate. Men det jeg skal fortelle om i dag, det har ikke noe med en selskapslek å gjøre, for å si det mildt. Det startet i USA i 1848 ved at de to søstrene Fox, og da spesielt... Spesielt gøy med det navnet. Ja. Søstrene Fox. Ja. Spesielt den eldste Kate Fox talte at de hørte bankelyder i huset sitt, og angivelig kunne de også banke igjen og kommunisere med det som de mente var ånder. De reiste siden på en spiritist-turné hele livet ut. Og folk elsket og hatet det hele. De drev reklam for spiritisme, og de gjorde store penger på dette. Reiste rundt med vognen sin, altså. Men så skjer det triste, eller det fine, vil noen si. På dødsleie sier plutselig Kate, jeg bare tuller. Det var bare tøys. Og så døde hun. Men historien slutter ikke der, fordi at da hadde på en måte Europa blitt vekket, og det ble dannet masse selskaper, paranormale selskaper som mente de hadde
At dette hadde rot i virkeligheten, og at de kunne faktisk få kontakt med den hins, eller det hinsidige. Det som skjer er at folk begynte å nedsette grupper, altså, og de dannet såkalte seanser. Hvor de sessions. Hadde, hvor de hadde et medium som da kom inn i en trans, og... og kunne komme over eller kunne måtte meddele seg til, til da snakker vi en sånn trans og sånn ikke sånn da-di-da-da-da-da-da. Be my lover, ja. Nei, da snakker vi at hun kom i en situasjon eller en tilstand hvor, hvor ting begynte å skje. Og det som kunne skje, det var at enten så kunne man få automatskrift, altså at hånden begynte å skrive på et ark, møbler begynte å levitere, altså sveve. Men det som jeg skal konsentrere meg om i dag. Og du har ikke begynt å konsentrere igjen da. Det er ganske sykt. Det er det som heter teleplasma eller ektoplasma. Så nå er det bare å rydde plass i sendingen, for dette blir sykt. Det er da et stoff og, som det sto i en mystisk bok jeg fant på hytten. Dette skal være en slimaktig konsistens som etter sigende skal velte ut av mediums munn. Det være en konkret materiale fra åndeverden. Hvem som har sånne bøker på hytten? Herre min hatt, ja. Vi har liksom Tintin-blader. Kjekt for dere, men det som saken i hvert fall er at denne teleplasmaen, den velter da ut av kjeften på mediumet. Og danner... og danner form av et spøkelse eller en skrift eller hva som helst. Og det verste er at dette ektoplasma ikke må komme i lys. Så det skjedde en veldig uheldig ting på 40-tallet hvor politiet stormet et såkalt seansebord. Og det satt en dame og hadde teleplasma ut munnen. Sier du at det sitter med teleplasma ut i kjeften? Så kommer dere stående. Men det som skjedde var at politiet kom inn, og så var det bare flakk, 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 flakk i blitz. Ja. Og hun bare døde, for det var så vondt å få lys på teleplasmaen, som man selvfølgelig ikke må få lys på. Åh, teleplasmaen min da! Ser du ikke at du har teleplasma? Må du blitse meg i teleplasmaen? Ja. Dermed så satte jeg en... Hun ble en slags martyr for spiritistene. Kan skjønne det. Så det var den tidens BCG da? Ja. Ikke var borte. Så denne teleplasmaen, den må ikke ha en rask tilbaketrekning. Da vil den bare svi av mediumet. Og hun hadde svære brandmerker. I magen, Vegard. Fy flate, Julian. Så, yes, der tøffe ting. Kan vi bare skyte inn en bitteliten bisegning der, hvis vi har tid til det. At Sir Arthur Conan Doyle, mannen bak Sherlock Holmes, var en stor spiritist. Og med det takker jeg for meg her i O-fag i dag. NRK P3. Du vet det, denne hesheten i stemmen til Ida Maria som gjør en så unik som artist. Og såpass sexy som kvinne. Ida Maria altså med I like you so much better when you nude. Eller paranormale addictions. Tankeleser. Spennende. Aha. Okay. Og vi er i det paranormale hjørnet. Hva sa du? Jeg bare hører en gang til. Og vi er i det paranormale hjørnet. Julian Berntzen, du er med oss. Ga oss et heidundrende foredrag. Ja, tusen takk for det. Hvor tar du det fra? Det har jeg jobbet lenge med. Du har det, ja. Lagt våken og vridd skolten om natten. Skolten. Men får du noe lønn for det? Nei. Dette gjør du. Du, bare koselig. Vi får en spørsmål her. Ikke bare på disse paranormale dagene, men en jevn flyt, vil jeg påstå at det er. Ja, og du har noen fra før, du? Ja da. Få høre. Julian, har kjøpt et 40 kvadratmeter stort hus fra 1840. Sover godt, men drømmer veldig sprøtt. Hvordan kan jeg finne ut om det spøker? Hilsen Espen Wolf. Ja, Wolf. Da må du vel bare egentlig kontakte en såkalt ghost hunter. Og de finnes ikke så mange i Norge, men det finnes noen. Han står på G i telefonkatalogen. Helt riktig. Han står på hunting, så har du ghost, og så har du andre typer hjort. Hjort. Ja. Jeg kan sikkert sende deg en bok om det. Du må ligge våken med båndopptaker og prøve å få electronic voice-fenomenet opp og gå eventuelt i huset ditt. Tanne, nei. Ja, ta ansvar selv, ikke bare litt og sov. Nei, det er noe med det. Ta litt ansvar selv, Espen Wolf. Her har vi et spennende spørsmål fra Ole. Madame Blavatsky, charlatan eller genuin?
Ja, genuin, vil jeg si. Men hvem, hvem det? Ja, en, akkurat hvem det Vegard. Det såpass. Hun startet vel et teosofisk selskap blant annet, og var en, hadde en del synske evner og sånt. Hva teosofi? Ja, godt spørsmål. Gå hjem og les om deg selv. men nei, jeg vil tro, jeg vil si hun var genuin. Jeg vil si hun var, hadde noe. Hun hadde noe far med. Ja. Vet ikke hvem hun er, men jeg tror hun er genuin. Ok, noe nytt om gnomen fra Argentina. Lurer Mathilde på ham. Ja, nei, altså han ene gutten som så gnomen, han ble jo fraktet til sykehus. Jeg har ikke snakket med han på en stund, men regner med at han ikke helt ble seg selv, og at gnomen fremdeles herjer vilt i nabolaget. Den gnomen var jo forveksling lik en dverg. Ja. Er det underbeltet sted å si? Det er litt underbeltet sted å si, Bård. Er det sånn at det har liksom, hadde blomstret opp på de paranormale nettsites on the internet etter dette fenomenet? Jeg må jo si det at jeg var inne og så på det på YouTube. Ja. Det er jo spennende. Ja, jeg anbefaler jeg alle å gjøre. Gå inn og søk på Gnome Argentine. Jeg var ganske rystet for å si det rett ut. Og når de først er der inne, så kan de se på noe som jeg så hin dagen. Det var nemlig ikke en alien abduction, men alien obduction. Aha. En filmet en hel alien obduksjon. Det ligger en kvinne, det som for meg ser ut som en kvinne. Som jeg selv? Kanskje det er Semjase. Det stod ikke en name tag i pannboen. Kan det være sweat med en dampryk? Vet du hvem jeg så da? På YouTube? Nei. Et sånt brannslukningsfly som mistet vingene sine. Oh. Firefighter air crash. Jeg så intervju med Neile, men det er en helt annen sak. Oh. Velkommen til spalten. Du, hva har du sett på YouTube i det siste? Du, kan man ha sex med spøkelser? Ja eller nei? Nei. Nei, ok. Hvorfor er alle aliens bare grønne? Finnes det ingen rosa små jente aliens? Det vet jeg ingenting om. Nå begynte det å dale her. Ja, jeg tror jeg bare sier at jeg viser meg. Det er helt greit at de ikke ringer meg også. Jolene! E-books. Før vi tar e-booksen, så vil jeg bare si at Julian er jo med oss ut kvelden, holdt jeg på å si. Og sist gang, vi har jo pleid å spille litt grann ned her. Det kan vi gjerne gjøre i dag, og hvis folk sender inn en forslag til en låt. Ikke noe must altså, men vi nei, kan. Nei, ja, men hvis folk har lyst, så kan vi spille en sang, sier jeg bare, Vegard. Det er et tilbud. Kan jeg tilføre en ting til? Ja. Det er dette her med at jeg fikk litt kritikk for at jeg ikke hadde noe særlig å komme med i begynnelsen. Ja. Og så har det kommet inn en sms her fra Alette. Det står at det er jo selvmannemesse i dag. Yes. Selvfølgelig. Men det trodde vi vel alle visste. Ja, alle visste jo det. Ok. E-books. Fokus på e-books. Ja. I dag skal jeg ta en litt vanlig bivirkning, som man har en tendens til å hoppe over, for det er det store D-ordet, og det er nemlig depresjon. Syta-sjukdom, er det noen som sier? Jeg sier det er noe vi skal ta alvorlig. Dette er det en av tusen som får som bivirkning. Altså en av tusen. Så det er en del, det? Ja, eller tar du tusen tabletter, så får du det sikkert. Greien er at hvert år så blir ca. 150 000 nordmenn rammet av depresjon. Ok. Sant? Det er høye tall. Cirka 15% av befolkningen har til enhver tid depressive symptomer i Norge. Og det er veldig mye hyppigere enn folk flest tror. Det rammer folk i alle aldre, i alle sosiale lag og i alle kulturer. Ja. Så det er ingenting å være skamfull for. Og det som skjer det er at man ofte får sånn vedvarende tristhet, håpløshet, man får angst, tomhet, irritasjon, noen gråter mye, andre virker tilstivnet, du får nedsatt energi, økt trøtthet, mangel på interesse og lyst til det man før satte pris på, tidlig oppvåkning, ofte vanskelig med å sovne, dårlig appetitt, vekttap, følelse av pessimisme, skyld, hjelpløshet, tanker på død, selvmord, vansker med konsentrasjon, hukommelse, beslutninger, stadig kroppslige syndromer som ikke skyldes fysisk sykdom. Dette er jo veldig mye da. Men man må ta det alvorlig. Man må oppsøke lege. Det er mye lettere å komme over en sånn hvis man innser at jeg føler meg litt deprimert. Dette skal jeg gjøre noe med. Ferdig med. Det var min moralpreken i dag. Du synes ikke så flink du er. Ja, fordi at dette er jo det man kan si om depresjon. Det er ikke vits å si, ja, man får gøye bilder i fjeset. Det får man ikke. Man får ingenting. Man blir bare kjip. Man blir bare kjip. Ok. O-fag. O-fag.
Neida. Jeg har tatt sånn kurs oppe i NRK da. Sånn selvkjøringskurs. Da kan vi liksom styre teknikken. Det er ikke noe problem, trenger ikke noen tekniker. Nei, det er jo datamaskinen vår som har gått i. Det er jo ingenting. Bruker man liksom Windows-maskiner i NRK fremdeles? Ja, man gjør det, tydeligvis det. Blå skjerm, kan det bare komme på en radio? Gaklunk! Og så er det gjort. Men har ikke vi en CD-spiller med noe popmusikk fra NRK Hordaland, som vi kan sette på? Nei, men vi kan, jeg kan, vet du hva? Hør da. Ja. Jeg har et spørsmål her som jeg fikk en dagen, som jeg lot ligge, for jeg fikk ikke svart på det. Det var nemlig en fyr som spurte, hvor mye skal til for at en veps blir sur på deg, og hvor lenge husker en veps det? Det er jo spennende, sant? Fordi at når du slår vekk vepser, og de blir litt for innpåslitende, sant? Ja. Så har man jo egentlig ikke peiling på hva som skjer oppe i hodene til dem, om de kanskje er deprimerte de også. Men det som er greia er at på sensommeren så blir de veldig aggressive. Og det er fordi at vepsen mater larvene sine med kjøttmat. Hæ? Mm. Spiser de kjøtt? De spiser kjøtt, og de går... Er veps kjøttetende? Ja, tydeligvis på sensommeren. Jesus! Så når de står og skal ha deg der, så er du egentlig bare mat for dem. Yes! Mm. Breaking news! Breaking news! Samish on O-fag. Oh, you bet. Yeah, yeah. What a baby. Kjapp samisk, ser du? Kjapp samisk. I går lærte vi momenne. Momenne. Som betyr momenne. Hvordan har du det? Åssen går det? Åssen henger det? Skjer det? What's up? Så spenningen er vel til å ta og følge på når det gjelder svaret på dette her. Folk satt jo i går sikkert også. Men hva skal jeg svare? Hva skal jeg så svare? Mm. Jo, kjør leksjon. Leksjon 14. Å svare på hvordan går det spørsmålet. I går lærte du å spørre. Mamma. Hvordan går det? Og nå skal du få lære hva du kan svare, så du ikke trenger å stå der stum som en østers. Det går bra. Stum som en ørsters. Er det noe man sier? Aner vi at samme leksjondamen har begynt å bli litt cocky på sine eldre dager. Vi skal ikke henge oss opp i det. Vi skal ikke det. Bare... Stå der, stum som en østers. Det er litt sånn tønn da. Hvis du ikke vil stå der, stum som en østers. Men i alle fall, Boris det manne. Boris det manne. Boris det manne. Boris det manne. Det høres nesten ut som det klippet, hører du det? Ja. Spill den en gang til. Du kan høre. Boris det manne. Boris det manne. Jeg sier. Boris det manne. Mm. Boris det manne. Kanskje han er det? Ja. Kanskje man skal klippe akkurat der. Boris det manne. Boris det manne. Ja, ok. Så da blir det altså, hvordan går det? Må manne. Boris det manne. Husk Boris det manne. NRK P3. Sakakom gish takakom kikom gish. Slutt da. Hadde de ikke et symbol? Nei. And then you have to lay that final symbol. Oh, we haven't got it. Oh no, we have to send a demo to mastering today. Ja, ja. Well, we'll do without the symbol then. I'm sure we'll get some PR anyway. Når du skal tulle sånn, så må du samtidig autodusere sangen, sant? Det hadde kommet det, hvis det ikke kom en mørk storebror og ødele alt. Okay, but by the way, shall we call it unintended? Yes, Muse, guys. Let's do it. Okay, det var slutten. Fint. Ok, nå skal vi spille en sang, skulle ikke vi det? Var det som var tanken? Jeg har et forslag her. Mm-hmm. Du eller? Nei, leser du på vegne av lytter? Det står faktisk bare med vennlig hilsen og så ingenting. Mm-hmm. Kan dere ikke spille Something Stupid med Kidman Williams? Jeg vet ikke hvem Kidman Williams er. Ja, det er Nicole Kidman og Robert Williams, men det var jo ikke de som sang den egentlig. Det var jo Frank og Nancy Sinatra. Var det det? Mm. Hvilken er det? Something Stupid, er du helt idiot? Ja, men synger da, er kanskje teksten. Ok, den går sånn. La la na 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 I love you. Kish.
with a symbol in the end there. Alright. Beautifully arranged. Okay. Andre forslag? Det er en som vil at vi skal spille... Det er en som vil at vi skal synge en sang på sånn trøndersk, som har blitt så populært. Kan jeg godt skjønne. Også det er et forslag om vi skal synge denne her med Jan Eggum, som heter Mor, jeg vil tilbake. Skal vi prøve det? En combination of the two? Combination station. Okay. Med din vakre voice og min melodika og Julian på din... Hva spiller du, Julian, for instrument? Jeg spiller mandolin. Okay. Mandolang. Nok om det. Lyd. Ok. Mm-hmm. En liten barn er fett. Øynene hans og kroppen er stort og rett. Han ligger der og småfis og skrik på ungens vis. Verden er så stor. Jeg bare prøver å tenke at jeg må ligge her uten undertegnedes mor. Mor, jeg vil tilbake til din vakre, varme mammalake. Verden er for stor for undertegnede. La meg forsvinne i baklandet og byåsen og høre sine saker. Gysj! Fyflate, hæ? Jeg vet ikke om det er lov å si mammalake på radio, er det? Nei, jeg trodde du skulle si morkake. Nei, det ville jeg aldri sagt på radio. Nei, nei, nei. Forferdelig ekkelt. Viva la vida, Coldplay. Du, de kan dette med poplåter. Er det takk for oss da, eller? Jep. Tusen hjertelig takk for oss. Nei, jeg må ikke snakke. Take it away.